8 Foxtrot Tango Alfa, 5 og 7 der, kom igjen. Ja, LA 138 Fox Tango Alfa tilbake igjen. Takk for QSLA Per Bakken. Navnet Bill, det kutter å skylle bøkken Nyttedal, og din finalrapport står 5-5 i gjennom sendingen. Det riktig din størstak. LA 138 Fox Tango Alfa. Ja, du sluttet av også på 5 og 9 her, Bill. På 5-7 til 5 og 9. Skype modellert, så det fungerer veldig bra ifra Skillebekk. Ha en riktig fin søndag der.